Hei, og velkommen til Spiser i hage. Nå er det slutten av mai måned, og nå skal vi se hvordan det ser ut her i hagen. Bli med meg. Her har vi pak choi oppi bedet der. Og så her finner vi masse forskjellige kålvekster, som for eksempel knutekål, savoykål. Så går vi innover raden her, og der er det noe av det beste jeg vet. Og det er grønnkål. Grønnkål, det er fantastisk. Borti gjennom her ser dere litt forskjellig. Litt brokkoli, litt blomkål, massevis av rødbeter. Her må du filme rødbetene. De er skikkelig fine nå. Og rett ved siden av rødbetene er det jordskokk. Her er det svære pallekamp med massevis av jordskokk. Kommer innover her, så ser dere at jeg har plantet massevis av løk. Her er det setteløk av rød og gul løk, og der kommer det faktisk talt hundrevis av løk etter det. Det blir deilig. Ser vi innover her, så er det så fint for det. Og jeg synes det er så gøy med disse pellekammene. For dere kan se, nede her i dette bedet, så er det jo egentlig bare sånn rotehull med masse ull og sagspon og sånt, men egentlig så vokser det noe veldig spennende her. Hvis du ser helt nærme her, så ser du en asperges. Disse her må jeg la stå i fred i noen år, gjerne 2-3 år. For jeg plantet eldre planter i år, men etter hvert så vil hele denne kassen bli helt full av deilig asperges. Det gleder meg masse til. Vi går videre. I denne kassen her, så er det rucola. Og rucola, det er veldig kjekt å ha. Og så finnes det en sort som heter vill rucola, og det er den jeg har. Den er flerårig. Den kommer år etter år. Massevis av salatblader, spinat, deilige salatblanding. Så det er veldig kjekt nå, hvordan spirer går. Veldig gøy. Og her ser dere sånne grønnkålplanter. Og dette her er jo tusenvis av grønnkålplanter. Men jeg sår grønnkålplantene rett ut, og så gjør vi som det her, og så kan du plante grønnkålplantene rundt omkring i hagen, og ved å gjøre på den måten her, så sår du egentlig grønnkålen rett ut for videre omplantning rundt i hagen. Det er en veldig lettvint måte å dyrke grønnkål på. Her er det jordbær i takrenner. Som dere ser, så vokser jordbær veldig, veldig fint i takrennene. Fordi at jordbær tåler å ha det litt tøft og litt grønt rotsystem. Og de liker å ha litt næringsfattig, for da blir det mye bær på lite blader. Og det er det vi vil ha. Her vokser det gror, poteter, grønnkål fra i fjor, pizzakrydder, oregano, sitronmelisse, jordbær i massevis. Se på alle de hvite blomstene. Kjempe kjekt. Og dette her prosjektet også er veldig spennende. Dette er rødbeter fra i fjor, som jeg holder på å utvikle frø på for å sanke egne frø. Her har jeg brukt en kalkkompostbinge for å lage et stativ til sukkererter som skal vokse opp. Dette her er veldig lettvint, det er klatrestativ, veldig billig. Og dette er gjenbruk av en gammel kompost jeg hadde. Her er drivhuset mitt, og inni der vokser det veldig godt med agurker, tomater, chili, paprika. Alle disse plantene som liker å ha det litt varmt. Så se her, tomater som vokser, masse flotte gule blomster, og masse basilikum. Så. Men vi går ikke inn der nå, for nå sover plantene. Nå er det kveld. Poteter, massevis. Og her ser dere jo kraftige og flotte hvitløksplanter. Så kommer jeg helt ned her, så ser du den der planten der er en skikkelig kraftig. Jeg har aldri opplevd å ha så flotte hvitløk før, men når jeg bruker sertifisert sette hvitløk, så blir det skikkelig bra. Og det kommer jeg til å ha på nettbutikken min nå i høst, spiselighage.no. Sette hvitløk. Dette her er faktisk talt løkstikket.
Og den er allerede høyere enn meg, og vi har ikke kommet til juni måned enda en gang. Men se, dette her er en fantastisk flerårig urt som du bør absolutt ha i hagen din. Ok, dette her var omvisningen i hagen for mai 2022. Så gleder jeg meg til å vise dere mer utover hele sesongen, og følg med, det er knallkjekt å dyrke i vei.